Jeg skal, som ble sagt, snakke om Kartverkets klimaservicetjeneste Se Hanøy Kart, som ble lansert for 2 år siden nå. Jeg bruker å starte med å si at, eller hevde at, Norge ikke er blant de landene i verden som vil bli hardest rammet av havendringer. Grunnen til det er at store deler av norskekysten preges av bratt terreng, og vi har i stor grad harde bergarter som er motstandsdyktige mot erosjon. Og som ble nevnt, så har vi også pågående landheving. Landhevinga, den demper havstigninga noe, men i løpet av inneværende århundre så forventer vi likevel at det relative havnivået vil stige langs hele norskekysten. Og avhengig av hvor du er, så sier prognosen av 40-80 cm havstigning fram mot 2100. Og det må legges til at landhevinga i Agder er, eller at Agder er et av de stedene hvor landet stiger minst, så Agder er også et av de stedene i landet hvor vi forventer størst havstigning. Det som ikke er så gunstig for Norges del når det kommer til havnivåstigning og stormflod, det er at en stor del av befolkningen, det er så mye som 75% av befolkningen, bor nær kysten. Og det er også langs kysten vi finner de fleste av de større byene. Og i mange av byene våre så har vi også sett de siste årene en ganske massiv kystnær byutvikling, slik som for eksempel i Bjørvika i Oslo, som bildet her viser. Vi har også et stort antall sjønære hjem og fritidsboliger, ikke minst i Agder. Vi har lavtliggende industriområder, og vi har også en del kulturminner som er tett på sjøen. Brygden i Bergen er jo velkjent, og det er også kjent at rett som det er, så er det også oversvømmelse på Bryggen på grunn av stormflo. Så vi heller ikke glemme været. Det er mye dårlig vær, det er mye hardt vær langs norskekysten, og dårlig vær øker risikoen for skade ved stormflo. Så selv om Norge ikke er blant de landene som vil bli hardest rammet, så må også vi tilpasse oss stormflo, og vi må forberede oss på et høyere havnivå i fremtiden. De tallene som er anbefalt brukt, hvis jeg nå forsvant presentasjonen. Er det noen som kan få den tilbake? Der kommer den, ja. Ja, flott. Ja, de tallene som er anbefalt brukt for havnivå og også returnivåene for stormflo, de ble publisert i 2015 i form av tekst, figurer og tabeller, blant annet på Kartverkets temasider, Se havnivå. Nå er det slik at disse tallene, de krever en del fagkunnskap for å kunne bli tatt i bruk. Blant annet må man ha noe kunnskap om høydesystemet for å kunne peke ut de forskjellige vannstandsnivåene i både kartet, men også i terrenget. Så er det også slik at tallene de alene de formidler ikke konsekvensene av høyere havnivå og stormflo. For hva vil følgende være av for eksempel 1 meter havstigning? Hvilke områder vil bli påvirket? Hvor mange bygninger vil kunne bli berørt? Og hvilke tiltak bør iverksettes? Det tallene alene forteller ikke det. Vi må ha noe mer for at vi virkelig skal kunne forstå hva stormflo og høyere havnivå innebærer. Og dette har vært vår motivasjon til å gjøre allerede eksisterende tilgjengelig informasjon. Vi ønsker å gjøre den informasjonen lettere å ta i bruk, både for profesjonelle brukere, men også folk flest. Og kartet er et velegnet virkemiddel i den sammenhengen her, for et kart gir et mye mer direkte inntrykk av konsekvensene av havnivåendringer og stormflo. Så tjenesten Se havnivå i kart er i hovedsak et nettbasert verktøy som viser kart over berørte områder ved ulike vannstandsnivåer. Det er en tjeneste som er gratis å bruke, og den er tilgjengelig for folk flest, og profesjonelle brukere og hvem som helst. I tillegg til å vise områder berørt ved høyere havnivå og stormflo, så inneholder også
tjenesten en del statistikk over berørte objekter, altså bygninger, veier og arealer, presentert enten som tabeller eller som diagrammer. Og disse tallene, de er organisert på kommunenivå, så for hver kommune så finnes det en egen individuell tabell. For oss så har det vært viktig å ivareta interessene til både profesjonelle brukere og folk flest. Profesjonelle brukere, de vil forvente å finne den mest sentrale informasjonen for å kunne drive med klimatilpasning. Så derfor har vannstandsnivåene eller returnivåene for stormflod som korresponderer med byggtekniske forskrifter og DSB sin veileder, de har fått en sentral plass her. Så de er lett tilgjengelige. Og de stormflodnivåene, de kan kombineres med to ulike havnivåer. Det er havnivå i dag og havnivå i 2090 eller 2100. Og også her har vi fulgt anbefalingen fra DSB om å bruke øvre grense til klimascenariet RCP 85 som klimapåslag fram mot 2090. Så har vi også inkludert en glidebryter som kan settes 1-5 meter over middel høyvann i dag, som er normalsituasjonen per i dag. Og den glidebryteren er velegnet til å kunne utforske mer ekstreme havstigningsscenarier og innbyr til litt egen eksperimentering. For at tjenesten også skal være god å bruke for folk flest, så har vi valgt å gjøre den ganske enkel. Det er ikke så mange forskjellige vannstandsnivåer som kan visualiseres, og det er ikke noen analyseverktøy i det her nettbaserte innsynsverktøyet. Så i stedet kan profesjonelle brukere laste ned kartene fra GeoNorge-portalen og bruke dem i egne frittstående GIS-applikasjoner. Vi har valgt å la nedlastingen skje gjennom GeoNorge, for da vil brukerne finne kartene for havnivåstigning og stormflod på samme sted som mange andre geodata i Norge. For å lage kartene over berørte områder, så har vi kombinert vannstandsdata med en terrengmodell. Og det er faktisk første gang at det blir gjort en landsomfattende kartlegging av denne typen basert på høyoppløselig terrengdata. De terrengdataene vi har brukt, de er basert på laserskanning fra fly. Det er altså den nasjonale detaljerte høydemodellen som ligger til grunn her. Og den har en romlig oppløsning på 1 meter og en gjennomsnittlig nøyaktighet på 26 cm. Den nasjonale detaljerte høydemodellen den dekker per i dag ikke hele landet, og vi kan kun beregne kart der terrengmodellen er ferdigstilt. Men vi har et produksjonssystem som gjør at kartene i C-havnivå i kart, de oppdateres fortløpende etter hvert som nye områder blir ferdigstilt i terrengmodellen. Men hele Agderkysten er allerede laserskannet og dekket av C-havnivå i kart. Det som derimot er verdt å være oppmerksom på i Agder, er at ikke alle vannstandsnivåene har tilgjengelige kart. Og det gjelder de kartene som beskriver normalsituasjonen i dag, altså middel høyvann per i dag, og også det som vil være normalsituasjonen med klimapåslag i 2090. For å kunne beregne de kartlagene, så trenger vi detaljert kunnskap om tidevannet, og det mangler vi vest for Lista. Så mellom Sola og Lista så har vi ikke kontroll på tidevannet og kan ikke beregne de kartlagene. Kartene for returnivåene for stormflod, de er likevel tilgjengelige også i områdene vest for Lista. Så er det jo viktig å være oppmerksom på at kartene og statistikken som presenteres ikke er eksakt kunnskap. Terrengmodellen regner vi som den største feilkilden til selve kartleggingen.
Men så har vi også noen sånne små problemer når det gjelder statistikken over berørte, spesielt berørte bygninger. Altså objekter som befinner seg rett over havflata, slik som ja, vi har et stort antall sånne små hytter som står ute på pirer, og vi har også veier på bruer og undersjøiske tunneler. De har vi ikke greid å sile ut fra statistikken over berørte bygninger. Og det gjør at de tallene som presenteres nok er noe for høye. Så dette er et sånt uløst problem som vi fortsatt leter etter en løsning på. I tillegg så er effekten av bølger er ikke med i kartleggingen. Så skal jeg si litt om Agder. Disse søylediagrammene her, de gir en oversikt over berørte objekter i Agder. Og de er gitt for ulike vannstandsnivåer. Og for hvert vannstandsnivå så er det et par med søyler. Og venstre søyle representerer situasjonen i dag, mens høyre søyle representerer situasjonen i 2090. Og vi ser at for alle vannstandsnivåene og for alle typer objekter, så er det en betydelig økning fra i dag til 2090, og det er virkningen av klimatisk havstigning vi her ser. Som et eksempel, hvis man ser på antall berørte bygninger, så vil søylen for en 20-års stormflo i 2090 være betydelig høyere enn søylen for en 1000-års stormflo per i dag. Så det viser at en 20-års stormflo i 2090 vil ha større skadevirkning enn en 1000-års stormflo har i dag. Så jeg har tatt med et eksempel på et kart fra Agder, fra Lyngørsundet. Kartet viser potensielt berørte områder ved en 200-års stormflo per i dag. Lyngør er jo kjent for en veldig flott trehusbebyggelse og ble kåret til Europas best bevarte tettsted i 1991. Men vi ser på kartet her at en stor andel av trehusbebyggelsen faktisk er utsatt ved stormflo allerede i dag. Og her er også noen bilder fra Lyngør. Disse er fra 15. januar i år, og viser en stormflo som følge av ekstremværet Didrik, som heva vannstanden med ca. en meter. Jeg er ikke kjent med at det var store skader i Lyngør på grunn av stormflo i vinter, men bildene viser jo at det er veldig lite å gå på. Og så kan vi tenke oss da at vi får et høyere havnivå i fremtiden, at havet stiger med 77 centimeter, og da vil jo en tilsvarende stormflo gi en vannstand godt opp på veggen, og også vanninntrengning i underetasjer. Så uten klimatilpassning så vil risikoen for skade ved stormflo vel øke betydelig i fremtiden i et sted som Lyngør, som har en stor bebyggelse tett på havet. Så for å oppsummere, for første gang så har vi gjort en landsomfattende kartlegging av berørte områder, bygninger og veier ved stormflo høyere havnivå i Norge, basert på høyoppløselige terrengdata. Klimaservicetjenestens havnekart er utviklet for både profesjonelle brukere og folk flest. Og minner igjen om at tjenesten gir ingen eksakt kartlegging. Den er velegnet til å identifisere potensielt sårbare og risikofulle områder, men fortsatt er det sånn at lokalkunnskap og befaring i felt vil være viktig for å få presis kunnskap om de lokale forholdene. Det var det jeg hadde. Det er noen spørsmål? Jo, det har kommet inn et par spørsmål. Jeg kan ta det ene først, så veldig super om du svarer ganske kort på det, men hva vil skje med havnivået etter 2090? Ja, altså de tallene vi har, de går jo bare frem til 2100 eller 2090 da.
Så vi har jo ikke beregna noen tall etter det. Men det er nok liten tvil om at havnivået det vil fortsette å stige. Men hvor mye det vil stige, det har vi per i dag ikke presis kunnskap om for Norges del. Men heldigvis så forskes det mye på dette, og det er store beregninger som gjøres hele tida, så jeg vil tro at man kan mer om en 5-10 år enn det man kan nå. Men det, for dette er jo beregninger. Ja, det jobbes jo med det. Som jeg nevnte, så ble jo dagens tall publisert i 2015. Og det begynner jo å også bli tid for å gjøre en oppdatering av dem. Og kanskje vil vi da også se på havstigning lenger fram i tid enn 2100. Så er det kommet et spørsmål om dette med landnivåstigning. Altså hvor mye stiger landområdene? Du nevnte at det var forskjell på regioner i Norge her. Og hva med resten av verden, som ikke har hatt noe istid og ikke har blitt trykka ned? Ja, dette er jo litt spesielt for Skandinavia og Norge og Sverige og Finland. I Norge, så, eller langs norskekysten, så har vi den største landhevinga i Oslofjordområdet. I Oslo så stiger landet med 5 mm i året. På sørlandskysten kanskje 1 til 2 mm per år. Så der er den størrelsesordenen. Og så er det jo, men det kommer jo ikke til å fortsette å stige landområdene i evig tid. På et eller annet tidspunkt har de vel steget det de skal, vil jeg tro. Ja, men i overskuelig framtid så anser vi landhevinga som konstant. Ja. Så er det et spørsmål til før vi går videre til Torunn Brånå. Det er et nivå på bølgehøyde. Det er vel fornuftig å få inn på et kart. Er det mulig å få det til? Ja, bølger er absolutt noe som burde vært med, men der har vi lite kunnskap her i dag. Og noe av utfordringen er at man kan gjøre lokale analyser av virkninger fra bølger, men det er en utfordring å få til en kystdekkende bølgehøyde, da, å få frambrakt kunnskap for hele kysten. Det er krevende, men det er noe som absolutt mange etterspør, og som det må jobbes mer med for å få på plass.